Tradisjonelt sett så opererer man med en høyre-venstre dimensjon i norsk politikk. Man skulle gjerne tro at partiet Venstre befinner seg lengst til venstre, men det er dessverre feil. Partiet Venstre befinner seg i sentrum av norsk politikk. Sånn er det. Partilederen til Venstre er Trine Skei Grande fra Overhalla. Så gjenstår det å se om hun klarer å overhalla løftene sine dersom hun kommer i regjering. Blant Venstres kjernesaker finner vi innovasjon. Så går vi over til min kollega Erlend Mørk. Hei, Trine Skei Grande. Hei. Du er leder for? Venstre. Venstre. Og hva er det Venstre brenner for? Venstre brenner for å skape et liberalt og åpent samfunn, som både baserer på naturens bærekraft, men også at vi skaper masse nye arbeidsplasser, gjør det rette for gründere, og at vi har en skole som gjør at alle unger får utviklet sitt potensiale og mulighetene de har inni seg. Hvorfor heter det Venstre når det ligner mer på høyrepolitikk? Nei, det ligner ikke på høyrepolitikk, selv om Høyre kanskje av og til ligner litt på venstrepolitikk. Nei, du setter jo et sted der du ser all historien vår. Ja. Og når Venstre ble startet i 1884 som Norges første parti, så var det med inspirasjon fra Frankrike. Vi er jo et liberalt parti og står i en liberale tradisjon. Og i det franske parlamentet så satt liberalerne til Venstre. Er det opprinnelsen for hele høyre-venstre-aksen? Ja. Hva er partiet Venstre? Det er et parti på venstresiden. De er liksom mer sentrum, egentlig. Ja. Greia med Venstre? Nei, det får du nesten spørre dem om, for det skjønner ikke jeg heller. Jeg vet ikke så veldig mye om politikk. Jeg bare vil bli med på intervju. Hvem har best klimapolitikk av dere og Miljøpartiet De Grønne? Vi har en klimapolitikk som henger sammen med den økonomiske politikken. For jeg tror at hvis du skal klare å redde klimaet, så må du også ha en økonomisk politikk som henger sammen. Og det har ikke de? Nei, fordi at de for eksempel tror at bare du fatter et vedtak om at nå vedtar vi at oljealderen er over, uten at du skaper nye arbeidsplasser på nye områder, så kommer ikke det til å fungere. Så hvis markedet er en hund, så vil dere ha den i bånd, mens Høyre vil slippe den fri, eller FRP da, mens Rødt vil drepe den? Nei, jeg tror ikke det er fullt så enkelt. Jeg tror at hunden vil gå til den beste matskålen, og da må vi gjøre den matskålen som er best. Er den grønne med de grønne løsningene. Den grønne matskålen. Ja. Greia med Venstre er, ja, hva skal jeg si? Det er litt... Ja, hva skal du egentlig si? Jo, det jeg skal si, for først har jeg stemt Venstre. De som styrer synes det er veldig kult å styre, og vi andre bryr oss ikke så mye, egentlig. Vil dere at de rike skal betale mer skatt? Rike skal betale mest skatt. Men mer enn de gjør nå? Ja, jeg synes at det viktigste er å ha et skattenivå som gjør at du stimulerer til at noen faktisk tør å ta risiko i et samfunn. Det betyr at de ikke skal betale så mye skatt? Nei, vi mener at det viktigste ikke er at vi skal ha en velferdsstat som blir finansiert, og at de som har mest betaler mest. Men for eksempel dagens... Mest i prosent også? Ja, i dagens formuesskatt mener vi er ganske urettferdig. Hvordan er den da? Nei, den er at alle som har bedrifter, som er norske og som er i dem, må betale veldig mye mer enn de utenlandske som er norske bedrifter. Jeg har hørt rykter om at i fremtiden så må man begynne å spise larver og sånn, fordi kjøtt enten er utilgjengelig eller for dyrt. Er det sant? Nei, jeg tror at vi skal klare at alle mennesker også skal få mulighet til å spise kjøtt, men vi kan ikke spise. Alle mennesker kan ikke spise så mye kjøtt som vi spiser i Norge i dag. Nei. Hvis inderne har begynt å spise like mye kjøtt som oss, så hadde jo dette gått ad undas. Hvis du kan masseprodusere kjøtt i et laboratorium, så hadde det problemet vært løst. Da kunne man bare spise mye kjøtt man ville. Ja, men det kan godt hende at vi kan om noen år. Hva skal vi gjøre med alle de som mister jobbene sine til roboter og automatisering i fremtiden? De skal lage robotene. Altså, når jeg var like gammel som deg, så... Nei, litt yngre da. Du vet ikke hvor gammel jeg er. Nei, men jeg kan jo tippe, for du er akkurat ferdig med videregående eller noe sånt. da var det sånn at alle telefonsamtaler har vært koblet av en dame som satt i kommunen og koblet håndmessig. Mm. Og hva gjør hun nå? Nei, altså, det er jo nesten like mange som jobber i Telenor i dag. Men det er jo liksom Roy 56 som har kjørt bil hele livet som mister jobben sin. Men det er jo soleklart at vi kommer til å kunne trenge nye produkter, og han er Roy 56. Han har jeg møtt veldig mange ganger i løpet av denne sommeren når jeg besøker gründere, og veldig mange av dem har gode ideer. Han er ikke gründer. Han har lastebilsjåfør. Ja, men hvorfor skal ikke lastebilsjåfør kunne starte andre bedrifter? Skal jeg fortelle deg hva lastebilsjåfør er? Jo, det er oftest en som eier 2-3 biler og kjører i og driver bedriften sin. Han har masse kompetanse på å drive bedrift og forfølge ideen sin. Har du jobb?
Ja, jeg jobb. Har du en plan hvis roboter kommer og tar over jobben din? Nei, det har jeg ikke. Jeg driver og studerer nå, så kanskje jeg skulle begynne å studere det i stedet for. Ingen robot kommer til å ta over min jobb. Hva jobber du med? Arkitekt. Tror du global oppvarming kommer til å ødelegge jordkloden, eller klarer vi å stoppe det? Vi klarer å stoppe det, men av og til så må vi i menneskeheten er av og til sånn at vi må kikke litt utenfor stupet, før vi skjønner hvor langt ned det er. Hva med sånn, jeg så det var noen skyer som kunne stoppe global oppvarming. Har du hørt om dem? Ja, kunstige sky. Ja, og jeg vet at kineserne holder på med sånn for å få finvær forskjellige ganger og sånn, men ja. Det er ganske nice ut det da. Hva heter kommunen du er fra? Overhalla. Ja. Har du sett den engelske Wikipedia-artikkelen for denne kommunen? Nei, det har jeg ikke gjort. Står det noe gøy? På Wikipedia står det på Notable Residence Hans Andersen Barlien, ja. Politiker. Ja. Bjarne Brønnbo fra DDE. Ja. Gunnhild Følstad, fotballspiller. Ja. Alf Hildrum, mediakis. Mm. Og Johannes Rian, en maler. Ja, det var mange av dem med det. Nei, det må, du får skrive meg inn. Men det er lenge siden jeg har bodd der. Oh, ja. Jeg bodde i Oslo over halve livet. Man må bo der for å være resident. Ja, eller være død, som gjelder de fleste av dem du ramser opp nå. Men. Tusen takk for praten. Helt til slutt, hvorfor skal jeg stemme Venstre? Du skal stemme Venstre hvis du er liberal i hjertet ditt og ønsker å jobbe for en grønnere fremtid. Alright, det er en avtale.